Angelica, vil du hyggelig? Litt dusk på hva toppen her. Hei! Angelica, veldig hyggelig. Ja, selvfølgelig. Vi vil ha med begge to. Vi fra topp, som jeg nettopp sa til Tarjei, som var litt dusk på hva det var. Ja, lest opp. Toppleser, det dere skal gjøre, det å se inn I det kameraet her, og levere en skikkelig cheesy sjekkereplikk. Med innlevelse. Så nå kan vi egentlig bare dra hjem. Det var det vi kom hit for, og det gikk fra oss. Ha det bra!